I Kulturs Flavor skal vi på oppdagelsesferd rundt omkring i lokalmiljøet for å finne ut hva dette områdets smak. Hvilke tradisjoner, råvarer og tilberedningsmetoder bruker man her, og hvordan påvirker alt dette smaken? Ja, hallo du, og velkommen til Brygge. Herregud, for en nydelig by i Nord-Belgia. Nordvest i Flandern i Belgia. Ja. Vi har vært i Belgia og Flandern mange ganger før, men da har vi gjort helt andre ting. Da har vi dekt sykkel. Men i dag så er det helt andre ting på. Ja, nå skal vi prøve å finne ut smaken av Flandern, og spørsmålet blir da, hvor starter vi? Jo, vi starter der. En restaurant. Originalt, herr Rognan, originalt. Takk. Jeg holder på. Ja, visst. 2 år siden vi spiste her sist. Ja, det var spennende det. I denne episoden befinner vi oss altså i den nordlige delen av Belgia. Regionen heter Flandern, og er for oss nordmenn kanskje mest kjent for sykkelløpet Flandern rundt. Det grenser til Nederland og Frankrike, og de største byene er Antwerpen, Gent og Brygge. Det bor om lag 6 millioner mennesker her, og regionen regnes som en av de sterkest økonomiske områdene i verden. Ikke verst. For meg er Flandern og Belgia generelt for meg 2 ting. Ja. Det er sjokolade og øl. Ja, selvfølgelig, og det tror jeg for alle. Hvis jeg skal grave litt videre, så vet jeg om Molfrit. Ja, selvfølgelig. Det er jo et belgisk rett. Ja. Og så vet jeg at de har veldig god asparges her. Det er mye landbruk. Jeg tenker kjøtt, jeg tenker belgisk blå med okserasen og sånt. Men så har jeg liksom, bortsett fra Molfrit, så har jeg liksom ikke sånn veldig trua på at dette er mye sjømat. Nei, jeg er enig. Belgia har en veldig kort kystlinje, bare 67 kilometer. Bra sted å starte på. Here, when you enter our restaurant, we want you to feel at home. You're invited to your friend's place or your family's place. So that's why we only serve one menu. And in this menu, we try to make like this story or like this movie or this music play. So we try to build this up with only products from here. So we try to show the people what's now in the season. We try to give this only on a poetic way. With a lot of emotions. For me, my kitchen is really emotional. It's really personal. Det har ikke skjedd hvis ikke det har blitt dokumentert på Instagram og Facebook og alt det der greiene der. Det er helt himmelsk. Ja. Og de blomster og at det er pynten på toppen her, det er nesten bare så det er for øyet. Altså. Ja, det er det. Det er så komplekst. Man bruker sjokolade i sausen også. Ja. Sjef Bruno og gjengen hans jobber som de fleste toppkokker etter sesong. Vi får servert en fantastisk smakfull meny, utelukkende bestående av lokale råvarer. Where would you suggest that we go to find the next step in our search? So if you're looking for sources of good products, honest products, with a twist, but it's actually not a twist because it's so normal. It's like Dries de la Notte. He's a wild farmer and a dekebus near Ypres. Et av våre mantra i Kultur at vi skal se oss rundt når vi er ute på tur, for å prøve å finne ut hva er det som vokser rundt omkring som kan påvirke smaken av området som vi er i. Og her i Flandern så ser vi at det er dyrket mark, nesten så langt øya kan se. Så her regjerer bonden. Men det er forskjell på bønder også, og i dag skal vi møte Dries de la Notte, som har kastet alle konvensjoner for jordbruk i siloen, og startet noe han kaller for wild farming, villmannsjordbruk. Hva alle kan det være? Wild farming is a nice wild way of plants growing on our planet Earth that we all like, on their natural way. They have their whole life. We don't gonna force them. We let them go inside to the soil, grow strongly,
to have their real taste and their real life. And we will cut in this whole stadium of the plants, from seed to the next seed, in fact. Wild farming handler I korte trekk om å la naturen gå sin gang. Det er selvsagt ingen sprøytemidler involvert, men der de virkelig skiller seg, er tanken rundt bruken. For her brukes alle deler i en plantes livsløp. Fra frø, rot, spirer og blad, til selve frukten eller grønnsaken. Og viktigst av alt, ting skal høstes når det er naturlig klart. Ingen katalysatorer som fremskynder noen av prosessene. Det er ganske fascinerende det de holder på med her. Ja, det er det virkelig, altså. For at selv om på en måte, han er jo en slags, han er ganske ekstrem. Men når det kommer til mat, og på en måte det å dyrke god mat, så kan du egentlig ikke bli for ekstrem. We talk a lot about food, but we want to domesticate everything or to be the boss of everything. No, just go back, 20 steps backwards and look again. 99% av det de dyrker på gården går til topprestauranter i Belgia og Frankrike. Så det sier vel sitt om kvaliteten på det de dyrker her. Flandern er et område der alt er nært. Et omfattende nettverk av motorveier gjør at du når det meste innen en time. Vi setter kursen mot kysten, for selv om kystlinja er lita, så har det en betydning for smaken av dette området. I den lille havnebyen Seebrygge har vi fått anbefalt restauranten Tverfte, som ligger i et gammelt havnelager. Ok, da får vi altså smaken av havet. Ja, for at det er ikke så mye kystlinje i Belgia, 67 kilometer. Ja. Men det er jo litt fisk er sterkt, spesielt her i Flandern, ute på kysten. Så det er definitivt en del av smaken av... Så jeg kan ikke bare si at smaken av Flandern er sjokolade? Nei, det går ikke. Dessverre. Kjøkkensjefen har satt sammen en liten tasting-meny til oss, sånn at vi kan danne oss et bilde av hva kysten deres har å by på. Idiotgodt. Og vi skjønner fort at her er det mye bra skjell og skalldyr rett utenfor i den engelske kanalen. Have the philosophy, keep it simple, use only the ingredients we have around here, what the sea has to offer, what the land has to offer, and we just love to keep it simple. Just 4 or 5 ingredients, we make it together and we make a nice platter. Bitte små reker, og det er jo noe vi er glad i Norge, små reker. Kjempegodt. Reker er noe som vi i Norge elsker, og for meg selv så var det ingenting som var sånn som å gå ned på kaien i Skudenes, kjøpe en liter med reker fra en reketråler og virkelig kose seg. Her i Belgia så fisker de også etter reker, men på en litt annen måte enn vi gjør hjemme i Norge. For jeg har hørt at vi skal ut og fiske reker med hest. Fiske reker med hest? Det høres ut som en Monty Python-sketsj. Men det må jo prøves. How long has it been a tradition here? More than 500 years. Why 500 years? Yeah, the first writing about this craftsmanship was by the monks Okay. in 1502. Wow. Disse belgiske hestene er på ingen måte en naturlig kombinasjon med havet, og det tar flere år med trening før en hest er klar for oppgaven. En fiskeøkt strekker seg som regel over 3 timer med halvtimes intervaller for å tømme nettene. Normally, an average is about 8 or 10 kilos. If you're 3 hours in the water. 3 hours in the water. Yeah. Sjølinja her i Osdunkerke er det eneste stedet i verden der det fortsatt fiskes reker fra hest. Noe av det mest fascinerende jeg har sett i mitt liv.
Vi har valgt den rette tiden å komme her til Belgia på, for nå er det, som de sier i Tyskland, Spargelzeit, eller tid for asparges. Denne elegante, fantastiske grønnsaken er noe av det beste jeg vet i hvert fall, og jeg tror Finn Erik også. Og vi skal prøve å finne ut av hvorfor er han så fantastisk god akkurat her i Belgia. Why is this area so good for making asparagus? Pour les récoltes, c'est parce que c'est du sable, sable de dune. Ouais, donc ça donne un goût très doux à l'asperge. Ici aux environs, c'est en bordure de la dune fossile qui est vieille de 5000 ans. Oui, c'est ça, et puis j'en ai à peu près 1,5 km le long des dunes, hein, toujours contre la dune, quoi. Par là, je le fais pas. Grunnen til at den belgiske aspargesen er i verdensklasse har med vekstforholdene å gjøre. Kombinasjonen mellom riktig jordsmonn, at det ikke blir for varmt, mengden nedbør og nærhet til havet er bare perfekt for aspargesdyrking. Litt som hvorfor våre epler fra Hardanger er i verdensklasse. Det er bare riktig sted å dyrke epler. Her er den altså, den fantastiske og verdensberømte hvite belgiske aspargesen. Dette er noe av det aller beste vi får på kjøkkenet. Delikat og hvite som dere ser, men hvorfor er han hvit egentlig? Forskjellen på grønn og hvit asparges er enkel, men fascinerende. For i utgangspunktet er dette samme plante. Når du så skal dyrke frem hvite asparges, dekker man skuddene med sånne her jordvoller, som igjen dekkes med plast. Aspargesen vokser opp under jorda, helt uten tilgangen på sollys. Fotosyntesen uteblir, og den bevarer hvitfargen. Grønn asparges derimot vokser over bakken med rikelig tilgang på sollys. Dermed oppstår fotosyntesen og derav den grønne fargen. Så hvilke skal du velge? Grønn eller hvit? Næringsinnholdet er forholdsvis likt, men smaken på den hvite er mer intens og delikat. Men bruk gjerne begge. Godt er det uansett. Det er først håndsortert, så sender de en maskin her, så kutter de til size. Og så, basert på vekt, blir de plassert etter hvor gode de er. Dette er sånn små baby-asparges. Dette er det mest eksklusive du kan få. 130 euro kiloen. Så dette Er så intense smaker. Tenk at en grønnsak kan smake så sinnssykt mye. Asparges, det er... Ja. Men tror du vi er nærmere smaken av flander nå, eller? Ja, jeg synes jo at smaken av flander begynner å tegne seg, altså. Belgia er også kjent for sine erketypiske vafler. Men det du kanskje ikke visste var at de kommer i 2 ulike varianter. Liège-stilen, som er den vi kjenner best. Søt og tjukk, servert med ulike former for toppings. Og så har du den her, som de kaller for Brussel-stilen. Den har samme form, men er løvtynn, mindre søt og er tilsatt gjær. Dette gjør det til en helt annen greie, og mye bedre, spør du oss. De er også bra på en helt spesiell type sennep, laget på sorte sennepsfrø kontra de vanlige gule. Sennepen har en markant og mer kompleks smak, med bra bite og lang og delikat finish. Vel verdt å prøve. Det er allmenn akseptert at her i Belgia lager de verdens beste sjokolade. Men hvorfor er det sånt? For det er ikke sånn at belgierne har en annen sjokoladebønne enn det resten av verden. De får de fra områdene rundt ekvator, som alle andre. Og vi skal snakke med David Marnout, en av verdens beste sjokolademakere, og finne ut hvorfor. In Belgium there's a very long tradition of making cocoa. Belgian chocolate is also famous because it has a very smooth taste. What makes the smoothness? Why is it so much smoother than, for example, in England, America, even in Norway? Because we take our time to make chocolate. And in most other countries, time is money. They crunch a lot less than we do in Belgium. Det koker altså ned til tradisjoner, gamle oppskrifter og metoder utviklet siden sjokolademakingens spede begynnelse. Så da er det kanskje ikke så rart at det er belgierne som nå er klar med en verdensnyhet. Dette er naturlig rosa sjokolade. It's a whole new product. It's a Belgian invention of Callebaut, the largest chocolate producer in the world. And ink chocolate is the first
new invention in more than 80 years. Wow. After white chocolate. It's completely natural. It's they adjust something in fermentation. So when the cocoa beans are fermented at the plantations, they do something different, and then after the whole process they become pink chocolate. Wow. So it's completely natural, no colorings, no additives. It has almost the same cocoa percentage of dark chocolate, so the taste is completely different. It has a little bit of acidity, hints of red fruit. Some people say a little bit hints of yogurt, so Okay. it's a very fresh chocolate, but you can't compare it with milk, white or dark. We started working with pink chocolate 1 month ago, so it's really brand new. It's and I think it will become a worldwide hype. Snart får dere altså rosa sjokolade. Klar til neste års valentindag, vil jeg tro. You like it? Den smaker ikke så mørk sjokolade i det hele tatt. Mye syrligere. Jeg kjenner igjen den yoghurtsmaken som jeg snakket om. Den er helt fantastiske. Mye rundere, litt mildere, litt snillere og litt fruktigere. Utfordringen nå. Du liker jo å lage mat. Det er liksom de greier. Jeg liker mer historien bak og så spise. Det er mye greier. Så jeg tenkte, hvis du stikker og lager litt sjokolade, jeg har satt opp et litt sånn her kurs for deg, så du får faktisk prøvd deg. Husk må du skal filme det. Så skal jeg ta og finne ut litt om bakgrunnen til sjokolade og sånt. Synes du det? Ok, greit. Yes. Challenge accepted. All right. Ok, vi er klar for workshop. It's basically hazelnuts together with chocolate. Okay, so not too Not too much. Historien til sjokolade her i Flandern går helt tilbake til 1600-tallet, da området var under spansk styre. Konkvistadorene hadde akkurat kommet tilbake fra den nye verden med kakaobønner, og sjokoladedrikk ble raskt en populær drikk blant de rike elitene i hele Europa. I 1857 åpnet Jan Neuhaus en farmasøytisk sjokoladebutikk i Brussel. Her solgte han noen bitre sjokoladeplater som var til medisinsk bruk. Og dermed var verdens første sjokoladebutikk åpnet. Så, 60 år etterpå, oppfant barnebarn til Jan, som også heter Jan, verdens første praline. Og en praline er akkurat en liten firkantet sjokoladebett som er fylt med nougat. Og det var altså forløperen til den deilige, fylte sjokoladebettene som Belgia er så kjente for, og som alle elsker. Det blir jo som et barn, vet du. Dette er jo så artig. Nå fikk jeg lyst til å bli sjokolademaker resten av livet. Thank you so much. You're welcome. This was very fun. Så det, ja. Ja da, nå har jeg altså styrt på og prøvd å løse utfordringen din. Spennende, spennende. Å, se her. Ja. Små hjerter. Ja. I didn't think you cared. Ja, det er fylt med litt forskjellig sånn crunch. Prøv meg på det ser ut som melkesjokolade. Melkesjokolade, ja. Det var helt fantastisk. Gratulerer, knallbra. Og nå, vi nærmer oss konklusjonen. Ja, jeg synes det. Men tradisjon tro, så føler jeg at vi må til slutt se på hva stjernekokkene gjør i dette landet. Hva er toppen av food chainen gjør? Ja. Så jeg foreslår at vi pynter oss, og så går vi og spiser. Nå kommer sola og alt. Ja, det var en god idé. Ta med det, ja. Vi avslutter ballet på Vrimod, som har 2 stjerner i Michelin-guiden. Finn Erik, kan du stå der og filme? Kom igjen nå da! Prioriteringer! Ok, herregud. Til seerne, dette er vår reiseguide, Olivier. Say hi. Ja. 2 Michelin-stjerner. Jeg er jo på toppen. Wow.
Norway lobster. Norway lobster. We got a French, Belgium traditional base where we start with, and then of course we have international influences. Med norsk hummer på toppen av menyen signaliserer sjef Michael at kjøkkenet hans tydelig inspirert av internasjonale smaker. You go on a holiday, you go on a journey. When you were in Bali, I was in Hong Kong, you were in the Philippines. For me, it's a taste that stays in the head, and it's really something like, man. Of course, it doesn't need to be all oriental situated, the asparagus that you taste. The asparagus on a Flemish way. That's a really, really classical recipe that you can eat in a lot of places, but we make our own thing. We do the pickled egg yolk with it. En greie med tostjernersrestauranter, trestjernersrestauranter at de utfordrer smaksløkene dine også. Å spise på 2- og 3-stjerners Michelin-restauranter ofte en svært annerledes matopplevelse. For ja, her utfordrer de smaksløkene dine på helt nye måter. Noen ganger kan det være ganske ekstremt. Veldig havsmak. Sinnssykt mye hav. Mens noen ganger det nesten litt for nøytralt. Men det ikke sånn dominerende, det ikke så kraftig, eller synes at det var veldig mildt og snilt. For Michael og hans team det ett prinsipp som trumfer alt. If you got a piece of lamb on the menu, okay, it needs to be a piece of lamb on the plate and not a circus of things that you say like, where's the lamb? There's an asparagus written down on the menu, we're gonna eat an asparagus. Ok, da det på tide å konkludere. Både for oss og kokkene vi har snakket med. What would you say is the flavor of London? I think you taste it tonight, but The taste of Flanders is, it's a really difficult question. So I like to work with my farmers, so I know a little bit what my vegetables and my fruits are from the season. Or you go to the coast, like Oostenrijker, then you have like, you know, where the shrimp season is, or when the tomato season starts. You have so many good products, from shrimps till cheeses, to good beef, to good lamb, we have a lot of good products. You've spoiled for choice. As long as we respect our seasons and wait till the time is right to eat it. Ok, så konklusjonen jo Kåre, smaken av Flandern For meg, på denne turen, det som kommer opp ifra jorda, definitivt smaken av Flandern. Kombinert med det jeg får fra havet. Så bonden møter havet? Perfekt slagord, det bør de bare, men hva sier det til Visit Flandern? Ja, det bør de ha. Takk for følget, og så ses vi neste gang. Nå skal vi drikke, kanskje? Jo, neste gang skal vi lage ølepisode herfra. Takk for følget.